God morgen. God morgen. Nå er vi på vei opp til å spise frokost en time før planlagt, holdt jeg på å si. For Guro får sånne kick når hun våkner av høyttalerne. Så ja. Nå skal vi opp og spise frokost, og så skal vi se om vi kan gå litt rundt og filme litt etterpå. Skal vi sitte på 14 min? Ja. Nå er vi og spiser en veldig god frokost. Hva synes du, Gia? Er det deilig med mat? Selv om det er litt tidligere enn det vi hadde blandet. Jeg var godt med mat. Jeg var sulten. Ja. Eller det er godt med mat, jeg tror. Ja. Det er bra. Vi spiser eggerøre. Jeg har en pølse og litt sur og gulpig. Jeg har bacon og eplejus. Så det her er bra. Vi kjører fra Fredrikshavn igjen. Vi redigerer. Konsentrert. Ja, jeg tok andre fra Fredrikshavn. Nå er jeg bare ned på rommet med sekken. Vi har sittet nå i en og en halv time og jobbet med blogg, YouTube. Jeg har fått redigert videoen som skal opp i morgen, og jeg har fått redigert vloggen fra i går, så den er liksom nå bare klar til å lastes opp når vi kommer hjem. Så nå skal vi en liten tur på taxfree igjen. Fant du noe? Jeg tok meg et sånt pudder. Pudder. Helene, hvor er du? Er det det samme? Velkommen til den vekken for 300. Ja. Ja, det er en bra til modus. Skal vi ha en sånn der enkel bilett. Ja. Sitter og hører på, eller følger med på bingo. Det har vært å gå til en runde i båten og sett vårt ordentlig om, og det har vært det er kjempefint her. Nå sitter vi bare og venter på at vi skal opp og spise. Oi, nå ble det bingo! Det var det. Det er morsomt at de har litt sånne spill også. Så vi har kost oss masse på tur. Dagen er fortsatt ikke ferdig. Vi er jo ikke fremme i Moss. Han kjører ikke til Moss. Vi er ikke fremme i Oslo før klokka er... Oi, hva sa du? 6:30. Og klokka er jo ikke 2 en gang, så vi har fortsatt 5 timer igjen på båten. Etterpå så skal vi opp og utforske spa litt. Ja, det blir moro. Så da skal vi få sånn ordentlig fancy morgenkopp og sånn. 64? Det er bra. Da er vi på en god tur på dekk, sånn etter lunsj. Åh, hei og hopp! Det blåser her. Og så er det sol. Problemer! Ja, Bea, hva synes du om lunsjen? Veldig godt. Yes. Det var veldig bra mat. Nå er vi snart i enden av båten, så kanskje vi kan se litt utsikt. Where is the answer?
Problemet med tro, det var en frem. Nå er jeg inne på spa-avdelingen. Det er veldig fint her. Ja, du får trekke, men du får ikke kikke ned. Nei, du får ikke kikke ned. Du kan titte meg i øynene. Det går bra. Men ikke rundt. Ja. Så. Men her er helt hvit. Helt hvit. Helt hvit. Moss sushi! Nå er vi hjemme. Endelig har jeg vondt i hodet mitt. Jeg er sliten. Men det har vært en sånn kjempefin tur. Så vi har koset oss fælt. And we're back! Vi er hjemme igjen. Japp. Hjemme fra en supermorsom tur. Mm-hmm. Åh, vi har koset oss fælt. Japp. Kjempefin underholdning. Vi skrev om underholdningen. I hvert fall noe av underholdningen. Jeg må jo si det at jeg falt litt for det ene bandet da, skjønner du? Som sang Johnny Cash. Den var utrolig flinke. Jeg har aldri hatt mer lyst til å være June Carter, for å si sånn. Men! Jeg mistet poenget. Det har vært utrolig fin tur. Ja, det har vært en utrolig fin tur. Nå tror jeg føler jeg har sagt det 5 ganger. Så for å oppsummere, turen var fin. Vi har hatt det kjempekoselig. Utrolig god mat. Utrolig god mat. Utrolig koselig. Hva heter det? Folk som jobber der. Vi liksom... Nei, det har vært veldig, veldig bra. Vi avslutter også... dagens vlogg her, for nå er vi litt slitne, vi har vært oppe siden 7, for da fant Guru ut at vi skulle stå opp i dag. Klokka var ikke 7, klokka var 7:30. Ja. Og så det var ikke jeg som fant ut det, det var hun dama som... Ja, vi kunne ha lagt oss ned og sove videre, men nei da, da skulle vi opp og spise frokost. Ja, men så mye vi fikk gjort, ja. Vi fikk redigert vloggen, vi fikk lagt ut vlogg, video og vlogg. Ja. Så anyway, vi er litt trøtte og slitne, så vi... Og jeg har vondt i hodet igjen. Ja, så vi tar en tidlig kvelden, og så tusen takk for at dere følte oss på denne lille ferieturen våres. Yes! Vi kommer tilbake igjen i morgen med en ny vlogg. Takk for at dere så på. Så snakkes vi. Ha det!